Veldig bra, Kristian Sund og Tobby. Vi skal se en ny paralleller. Ja, boys. Kom i boks! Stålene, løp, Mathias. Nei, Mikael. En mot en. Skjøt det opp! Første skjøt. Mikael, du må komme inn! Nei! Bryt foran, bryt foran! Å, boys! Stoppe! Ja! Skyt! Skyt da! Lokket! Å, boys! Kjøt, han kan ikke stå. Ja, hold han der nede. Ta corner, ny corner, ta ny corner. Ta ny corner. Åtte, syv, seks, fem, fire, tre, to, en, null, kjører!